alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro, og dette er video nummer 2 i juli-bloggserien vår om glutenfri mat. I dag så skal vi bake brød, og det skal være et brød med gulrot i. Nam nam. Farmor skal faktisk få det brødet her i gave, så jeg håper det blir bra. Oppskriften har vi igjen funnet i glutenfritt brød fra Allers, bare fordi at igjen, det her er ikke noe vi kan så mye om, så vi trenger oppskrifter for å vite at alt blir gjort riktig. Jeg har tatt fram KitchenAid-en bare for at er det noe jeg ikke gidder, så er det å blande sånne gjærdeiger for hånd. Da bruker jeg hele maskinen min. Og ingrediensene er ikke mange, så vi bare går fort gjennom dem. En halv pakke gjær, jeg bruker tørr gjær, så har vi 1,5 dl olje, en pakke med Semper glutenfri melmiks, så har vi 4 dl vann og en stor revet gulrot. Vi tar gjær og vann oppi bollen vår. Og så bare rører jeg det sammen med en slikkepott. Så har jeg oppi olje. Så tar jeg oppi litt og litt av melet, og så kjører jeg det sånn, blander jeg det litt sånn underveis. Deien skal blandes til den er jevn og blank. Så tar vi opp i gulrota. Deien skal nå oppi en smurt brødform. Vi har den fine brødformen her fra Søstrene Grene, som jeg bare tar og smører med smør. Og så skal deien oppi der stå heve tildekka i 30 minutter. Og så skal den inn på 200 grader i 25-30 minutter. Og så kommer vi tilbake og viser dere hvordan det ser ut etterpå. Brødet fikk, ja, 25 minutter i ovnen, og det er det peneste brødet jeg har lagd noen gang. Hjelpes! Da bare tar vi en kniv, og så drar vi den litt sånn langs siden her. Hvis man har smørt formen ordentlig, så skal jo ikke det her være noe problem. Aha. Vi prøver å løfte det ut uten å rive av toppen. Klare? 1, 2, 3. Ta-da! Sånn ser brødet ut inni. Vi ser om vi klarer å skjære en liten skive her. Brød er veldig godt med et lite hint av gulrot, og det skal det jo være med tanke på at det er gulrot i. Tusen takk for at dere så på. Legg igjen en kommentar hvis dere har noen forslag til andre glutenfrie ting vi kan lage. Vi tar gjerne imot forslag. Trykk liker hvis dere liker denne videoen her. Trykk abonner hvis dere har lyst til å få med dere flere videoer. Vi legger ut 2 videoer hver dag. 1 hovedvideo og 1 vlogg. Tusen takk for at dere så på, og så ses vi i morgen. Ha det!